Hallo, Force Norway her, og i dag vil jeg egentlig bare fortelle dere litt om hvis dere ville for eksempel ha støttet meg, så hadde jeg satt utrolig stor pris på om dere hadde kjøpt en t-skjorte. De er vel på 200 kroner, tror jeg. Jeg skrudde opp prisen med sånn 30-40 kroner. Og det betyr at hver gang dere kjøper en t-skjorte så får jeg sånn 30-40 kroner, og de går for det meste til giveaways og på andre ting. Men ja, det bare setter jeg utrolig stor pris på når jeg har gjort det, og hvis jeg hadde møtt dere på Megle, så om du har en t-skjorte av meg, så ville jeg gjerne at dere hadde brukt den. Så når dere er på Megle, det har vært skikkelig kult. Så ja, det er både for menn og kvinner, så ja. Jeg spør ikke at dere skal kjøpe t-skjorte, jeg bare lurer på om dere hadde lyst til å kjøpe en t-skjorte, så hadde jeg satt utrolig stor pris på det. Link er i beskrivelsen, så please ikke hate bare for jeg spør om det, altså. Jeg håper virkelig ikke at jeg bare begynner å hate på grunn av det. Men jeg håper dere vil kjøpe en t-skjorte i hvert fall. Eller de som vil da. Ja, samme det, men jeg vil bare informere meg at jeg åpner en t-skjortebutikk også. Så ja, da snakkes vi i neste video, folkens. Ha det bra.